fest med tomme lommer. Men frykt ikke, folk er ekstra gammel i fylla. Gønn på med. Jeg har aldri smakt alkohol før. Hey, drop the beat, come on. Er du lei av å stå i lang kø utenfor nattklubben? Frykt ikke. Det første du må gjøre er å skaffe deg en tohjuling. Bruk rullestolkortet for alt det er verdt, og slipp forbi køen. Gi en langefinger til folket, og en tjukk tommel opp til kamera. Det klyber i blæra, du drar ned smekken og begynner å urre. Og vips så står onkel Blånisse der. Hei du! Står her og pisser, eller? Dette blir dyr bot. Nei, konstabel, jeg står bare og onanerer litt, jeg. Så. Ja, da blir det rimeligere bot, altså. Det gjør det. Klokka tikker og tiden går. Du bestiller en bab og døtter nærmeste fyllebøtte fram til disken. Han tar seg av det. Ut med det. Økonomisk vinning. Du er fin i formen, og pappa har lyst på litt smågodt. Ja, du er tom for drikke, så du sober sammen skvetter fra forset. Hogg til. Men pass på snus. Eller økonomisk vinning. Nå er det på tide å jakte litt rype. Peil inn nærmeste lekrol, men pass på at du har puls. Der har vi den. Rist litt på luggen og gjør klar kuggen. Ja, så enkelt kan det gjøres.